Nå står vi i Stortingsgata. Her har vi plantet stauder. De står på samme plass år etter år. Det gjør at de får et stort og etablert rosesystem. Og i motsetning til sommerblomstene, så kan de dermed trekke lengre ned i jorda og ta opp mer vann. Det er en veldig viktig egenskap her, for her er det konkurranse om vannet. Vi står under en rekke med linnetrær som har stor krone. De lager skygge i beddene under seg. Og her er det konkurranse mellom trærne og plantene om det lille vannet som det er. Vi har lagt om også vanningssystemet her, fra dryppslange til et system hvor vi kan time vanningen og også ha det bare på natta. På den måten så sparer vi faktisk 9000 liter vann hver dag vanningssystemet er på i sommersesongen. Sommerblomster de tåler ikke frost veldig godt, mens staudene de overlever fra år til år i rotsystem. Så dermed behøver man ikke å bytte ut alle plantene hver år, sånn som man gjør med sommerblomster. Så da sparer man både tid og penger og ressurser på det. Her i Stortingsgata så har vi tenkt på variasjon i bladform når vi har valgt planter. Her ser dere en hosta som har mye struktur i bladet, eller bladlilje da, som det heter på norsk. Og den er veldig fin når det ligger vanndråper i bladene på morgenen. Og ved siden av her er geranium, og den gir en fin kontrast til bladlilje, selv om den ikke er i blomst akkurat nå. Dette er en nøysom og enkel plante å få til, også i egen hage. Og vi har astilber. Disse har vi plantet i forskjellige sjateringer av hvit, rosa, lilla, rød. Og dette skal repeteres gjennom beddet. Hvit, rosa, lilla, rød, hvit, rosa, lilla, rød. Så når du sitter på trikken, håper vi, så kan du følge astilbene og fargene inn og ut mens de bølger inn og ut i anlegget. For å lykkes med stauder er det viktig å følge med de første årene når de etablerer seg. Så da kan man legge på 3-4 cm med kompost rundt plantene. Passe på å vanne godt gjennom sesongen. Det som også kan være fint er å beholde blomsterstanden og bladverket gjennom vinteren. Men så må dette klippes bort tidlig på våren, sånn at et nytt materiale kommer opp og får plass. Det man kan tenke på når man planlegger et staudebed i egen hage, er å lage litt variasjon. Du kan variere for eksempel gjennom sesongen, at du har blomstring på ulike tidspunkt. Du kan også variere med type bladverk, for eksempel bregner som vi har gjort her, eller hosta som har runde blader. Du kan også tenke på variasjon i opplevelse. For eksempel noen ganger er frøstander ganske fine på høsten og vinteren. Så da får du en lang sesong hvor du nyter staudene.